gleder meg til sånn litt skikkelig julemat ennå. Mm. Vet dere hva jeg savner mest? Det lukta ut av juleklumpe i huset til foreldrene mine. Juleklumpe? Jeg har ikke hørt om juleklumpe. Aldri hørt om. Det er jo brødballer som er kokt i salt av torskefett. Serveres med rømme og potetskrem. Det er jo nydelig. Ikke noe jul uten juleklumpe. Det... Asbjørn, hva spiser du på julaften? Fiskepinner. Fiskepinner? Du spiser ikke frossenfisk på julaften, Asbjørn? Jo, frossene. Jeg kan sikkert få tak i ferske, men jeg orker ikke da må man ut og fiske selv. Også. Jeg orker ikke gå ut og fiske. Ja, men du får ikke... Man fisker jo ikke fiskepinner, Asbjørn. Nei, du bruker garn eller teiner eller hva man gjør, men jeg driver ikke med det. Ja, da, fiskepinner er jo ikke... De lever jo ikke i havet engang. De lever jo ikke i havet. Lever ikke i havet? Hvor tror du de lever da? I skogen? Ut og jakter på fiskepinner? Ja, tror du at fiskepinner er dyr, Asbjørn? Fiskepinner? Mm. Ja, det er dyr. Ja, hvor lever de da? De lever i vannet, på stranden, akkurat som sjøstjerner og kråkeboller. Asbjørn, nå roter du, Asbjørn. Altså, fiskepinna, det er altså fisk som er hakket opp, fritert, og så er det formet som en pinne. Nei. Jo. Nei, det er det ikke. Det er jo like dumt som å si at kråkeboller er kråker som er hakket opp og fritert, så det ser ut som en bolle. Nei. Det er noe tuller du ikke. Ja, men, hvor tror du kråkeboller lever, da? Ja, de lever jo i havet, det har du rett i. Side om side med fiskepinner og sjøstjerner. Nei, det blir for dumt. Hvis du får den sporen sprø.